Ja, her er hvordan du logger deg på og går til testene for organisk kjemi. Kommer til tester for i naturfag. Når du klikker på koblingen i It's Learning, så trykker du på login. Så skriver du inn brukernavnet og passordet. Så kommer du inn, og da ser du at det står startsiden, og så plutselig kommer du opp 8. 9. og 10. klasse. Når du beveger musa over 10. klasse der, så ser du at det står 05 organisk kjemi. Klikk på den. Så kommer du til en ny side. Og den siden er delt i tre deler. Den øverste delen er testet i organisk kjemi. Nå skal jeg legge inn noen forsøk i organisk kjemi og noen oppgaver i organisk kjemi. Men testene de ligger bak de arkene som er her. Så hvis jeg skal gå inn på testene, da, så går jeg inn da på hydrokarboner. Så ser du at det står et bilde her. Så står det Your Results under. Da, hvis du trykker her da, så får du opp testen i et nytt vindu. Eller en ny fane. Da ser testen sånn ut. Og som vanlig så får du spørsmålene etter hvert her. Jeg går igjennom den her, og så skal vi se etterpå hva som skjer når jeg er ferdig. Ja, nå er jeg ferdig med testen. Og da er det som vanlig å sende inn alle fullførte. Og jeg fikk full score her. 22 poeng. 100%. Og det er de prosentene der som jeg kan lese av i det her systemet. Hvis jeg nå trykker avslutt, så spretter den tilbake til forrige side. Du ser ikke resultatene nå, men hvis du trykker refresh, altså oppdater siden. Jeg finner ikke det, men jeg kan trykke på denne knappen med den pila som er bue på. Og da ser du at under resultatet, your results der, så står det september 25. Klokkeslettet er feil, det er 2 timer for lite. Score 100, passed. Og de der tingene kan jeg da se når jeg går inn og undersøker her. Det skal jeg vise etterpå. Så kan du da ta de her testene. Det vil bli registrert. Du kan også ta testen på nytt. Så mange ganger du vil. Eller du kan ta en annen test. Den har jeg tatt. Så her ligger det da 6 tester. Som du kan ta. Du bør jo lese boka før du har testet. Så nederst i det her systemet på del 1, det er grønne. Video med løsninger fra YouTube, og der er løsningene på alle de her testene. Spilt inn etter hverandre. Det kan du se gjennom hvis du trenger. Jeg kan høre hva som blir sagt her, det kan ikke du. Men det kan du hvis du går inn der og ser. Så det var hvordan du kommer deg til den plassen her. Logger deg inn, går til testen og tar testen. Vi ser på til slutt at jeg kan se resultatene av testene. Når jeg går inn i systemet selv. Ja, forløpig er det jo bare jeg selv som har tatt testet her, så. Men den testen som vi tok i sted, den har jeg kalt for 01 hydrokarboner 2. Og da ser du her at
Han Larsemann, han har tatt den testen. Og fått 100% på den. Det er litt av en timestamp her, men det kommer at serveren ligger i Amerika. Så etter hvert som dere tar testen, så vil jeg se det når jeg går inn i det her systemet her. Sånn er det. Så vil jeg da gjøre om prosentene du får til karakterer i et slørn. Jeg håper det viser hvordan man kan bruke det her.